Jeg vil gjerne på vegne av Fritt Ord få ønske velkommen til dette debattmøtet om rasisme, ytringsfrihet og islam. Mitt navn er Grete Brochmann, og jeg er styreleder i stiftelsen. Siden januar 2017 så har Fritt Ord arrangert en rekke dialogmøter med tema islam i Norge, men også noen åpne debattmøter, slik som dette vi skal ha her i kveld. Det er Fritt Ord som inviterer til møtene, men en programkomité bestående av Hava Muse, Sylla Taraku, Usman Asif og Linda Nord har utarbeidet tema og program til de forskjellige møtene. Målet er å bidra til diskusjon om samfunnsaktuelle spørsmål innen islam på tvers av personlig overbevisning og religiøst ståsted. Invitasjonen til møtene går ut til et bredt spekter av deltakere, både muslimer og ikke-muslimer, med et spesielt engasjement for å diskutere islam i Norge som fellesnevner. Bakgrunnen for kveldens tema er den pågående rasismedebatten, blant annet knyttet til de demonstrasjonene som har foregått i løpet av sommeren, som respons på SIANs offentlige markeringer. Vi ønsker med dette møtet her å reise spørsmål som for eksempel: hvordan bør rasistiske ytringer møtes? Hvordan dekkes rasisme og islam i norske medier? Og hvilken rolle spiller religiøse og sekulære muslimske miljøer i å dempe motsetninger mellom muslimske og antimuslimske grupper? Fritt Ord har som oppdrag og ønsker innstendig å bidra til en balansert, rasjonell og faktabasert offentlig samtale. Vi har her i kveld fått et veldig kompetent panel til å drøfte de sentrale spørsmålene. Og ikke minst, vi har vært så heldige å få Yama Wolasmal, journalist og programleder i NRK, til å lede debatten. Hjertelig velkommen alle sammen. Takk skal du ha, Grete. Jeg har hatt gleden av å lede noen av disse dialogmøtene i regi av Fritt Ord, og ser veldig frem til kveldens samtale, for det er det det blir. Vi legger ikke opp til en debatt med harde fronter. Vi mener det er det mest konstruktive i kveld. En samtale som dessverre, må man si, har blitt aktualisert av det bestialske drapet i Frankrike. Nok en gang har en muslim drept en person på grunn av karikaturer av profeten Mohammed. Vi skal selvsagt snakke om den hendelsen med panelet vårt. I tillegg til spørsmålene som Grete listet opp, skal vi også spørre om grupperinger som SIAN bør forbys. Hvilket ansvar har mediene? Bør vi journalister boykotte SIANs protester? Og sist, men ikke minst, spør vi hvorfor muslimer ofte ikke tåler kritikk av religionen sin, og hvorfor enkelte muslimer føler at de må ty til vold for å beskytte islam. Det blir åpnet for en kort spørsmålsrunde etter samtalen på scenen. Erfaringsmessig i bakkant av dialogmøter om islam og muslimer så kan det gå hett for seg. Det kan komme noen usaklige kommentarer her og der, derfor minner jeg alle på at vi tar gjerne imot spørsmål. Det skal være saklige spørsmål. Jeg kommer ikke til å tillate noen avsporinger og lange innlegg, rett og slett av hensyn til den korte tiden vi har. Så still gjerne spørsmål, men styr unna lange innlegg. Et par praktiske ting. Arrangementet blir livestrømmet akkurat nå, og vil bli lagt ut på Fritt Ords YouTube-kanal senere. Det er derfor ikke lov å filme dette arrangementet. En annen praktisk ting er at det ikke er lov å bytte de plassene dere sitter på nå. Dere må gjerne gå på do, hente dere noe å drikke, men sette dere tilbake på den plassen av hensyn til smittesporing. Vi starter med en av landets fremste eksperter på ekstreme holdninger og grupperinger. Lars-Erik Berntsen er postdoktor ved Institutt for sammenlignende politikk ved Universitetet i Bergen. Han er med oss på videolink fra Vestlandshovedstaden og skal blant annet snakke om det som danner bakteppet for hatet mot muslimer.
Og med det gir jeg ordet til Lars-Erik. Jo, takk for det, og hei. Jeg tenkte også å snakke litt om ytre høyre og ytre høyres vekst de siste par tiårene, og hva dette har bestått i, som et bakteppe for den videre diskusjonen som skal foregå i dag. Ytre høyre i Europa og i Vesten for øvrig har vært i ganske stor vekst de siste 20 årene. Og hvis vi ser på hva denne veksten har bestått i, så er det i all hovedsak antimuslimske og antiislamske grupper og organisasjoner. Det som er ganske særegent med disse grupperingene, er jo det at selv om vi beskriver de som ytre høyre, så er jo veldig mange av ideene som de forfekter alt annet enn det vi assosierer med for eksempel klassisk høyre ekstreme og fascister og lignende. De betegner seg selv som forsvarere av demokratiet, av likestilling, og ikke minst ytringsfrihet. Og da er liksom et sånt spørsmål som går igjen, er dette et slags skalkeskjul? Er det et strategisk virkemiddel høyreekstreme tar i bruk for å vinne innpass og legitimitet? Og det er noe som jeg har forsket på og sett på. Og hvis vi skal se først på lederne, initiativtagerne til disse organisasjonene som har vært aktive de siste 20 årene i Vesteuropa, så ser vi det at veldig mange av de kommer fra venstresiden og inn til sentrum høyre. Det er faktisk veldig få som har bånd til klassiske høyre ekstreme miljøer, altså da snakker vi om fascister og nynazister og lignende. Det er også i veldig stor grad et middelklassefenomen. Lederne og initiativtakerne det snakker om her, både i Norge og i mange andre vesteuropeiske land, er for eksempel lærere, journalister og historikere. Dette er den typen bakgrunn som dominerer på ledersiden og har gjort det i tidligere perioder. Nå er jo det snakk om en ganske lang tidsperiode som jeg beskriver her, 20 år. Og det startet jo, det fikk liksom virkelig en sånn jumpstart, kan du si, med 11. september 2001 terrorangrepene mot USA. Og det var dette som gjorde, kan du si, var startskuddet til at dette ble en transnasjonal bevegelse. Det hadde sitt utgangspunkt på nett, i all hovedsak med et nettmiljø som kalte seg for kontra-jihadister. Og så har det utviklet seg derifra. Og det var først i 2005 med Mohammed-karikaturstriden at dette miljøet tok til gatene i London, og da nettopp for å demonstrere en støttedemonstrasjon for ytringsfriheten, som de kalte det. Og siden den tid så har vi sett flere bølger med gateaktivisme, men i all hovedsak så er dette et nettfenomen, i tillegg til forgreininger inn mot ulike andre arenaer, sånn som altså, du har ulike tenketanker og andre organisasjoner, partier og lignende. Så det er et veldig mangeslungt fenomen det er snakk om her. Og hvis vi ser på ideologien deres og det de forfekter, så selv om de ser på seg selv, da, mange som forsvarere av ytringsfrihet og demokrati og så videre, så har jo de også tatt til seg stadig mer autoritære og noen vil beskrive som ekstreme løsninger, sånn som dette å bannlyse eller omskrive Koranen, stenge ned moskeer, og også å forvise muslimer fra vestlige land. Altså deportasjon. Og hvis man tenker seg inn i et sånt scenario, selvfølgelig, så vil jo dette innebære da vil vi snakke om borgerkrigslignende scenarioer. Og det er jo det mange av disse også motiveres av. Og denne tanken om da, sånn konspiratorisk tanke om at muslimer og muslimske ledere står i ledtog med ledere i norsk politikk og i andre lands politiske ledere. Og det som kalles da for Eurabia
teorien. Og den har hatt ganske stort gjennomslag. Og det vi ser det at det også ganske mange i befolkningen her i Norge som deler en del av disse oppfatningene. Jeg skal komme tilbake til det ganske snart. Men først så tenkte jeg at vi kunne snakke litt om den norske settingen. For Norge er faktisk et av de landene som har hatt sånn antimuslimsk og antiislamsk aktivisme og mobilisering lengst. Det har vært et av arnestedene, opphavstedene til denne typen aktivisme i Vesteuropa, som også har bredt seg ut til resten av verden. Så nå snakker vi om et nokså globalt fenomen med aktivistgrupper og så videre. Og den første gruppen som gjorde sin entré var SIAN. De gikk da under et annet navn, men de har vært aktiv i da 20 år, som jo er veldig lenge for å være en aktivistgruppe. Denne typen organisasjoner pleier å kollapse ganske fort. Og det er noe som vi ser med veldig mange av disse typene organisasjoner, særlig i Norge. Da har vi flere, altså vi kan nevne Human Rights Service, Dokument.no, også SIAN. De har sine ulikheter, og det er en del nøkkelpunkter der de er uenige. Men den sentrale rammeverket og liksom ideologiske plattformen er stort sett den samme. Og det vi har sett det at de norske aktørene har i ganske stor grad lykkes å institusjonalisere seg. Altså det vil si det at de har klart å bestå over lang tid og har ulike pengeressurser og inntekter. Hvis vi ser da, vi zoomer inn på SIAN, siden vi skal snakke litt om, og dere skal snakke litt her om SIAN i dag, så er jo det en ganske liten organisasjon på bakkeplan. Det vet sikkert alle dere som sitter der i publikum, altså det er jo snakk om 10-20 personer som møter opp på disse punktdemonstrasjonene og lignende. På medlemssiden så er det rundt 400 medlemmer. Og igjen så er det snakk om i all hovedsak da middelaldrende til eldre, i all hovedsak menn, middelklassepersoner. Og så hvis vi ser på nett, der de er betydelig større og en del av et ganske stort transnasjonalt nettverk, så har medlemstallet deres variert mellom 10 og 40 000 på det meste. Og som jeg nevnte litt tidligere, så hvis vi ser på noen av disse holdningene og i befolkningen for øvrig, så er det inntil en tredjedel da, som gir sin oppslutning til det vi kan beskrive som såkalt islamofobe holdninger. For eksempel at denne konspirasjonsteorien, tanken om at muslimer ønsker å jobbe aktivt for å overta Norge og andre vestlige land. Så det vi har sett det at det er, da, for å oppsummere, et fenomen som har sitt opphav utenfor det tradisjonelle ytre høyre og høyre ekstreme, men som har drevet i et stadig mer illiberalt og totalitært retning, omfavnet veldig ekstreme løsninger. Yes, jeg tror jeg skal avslutte der og la dere få fortsette debatten og diskusjonen. Lars-Erik, jeg vet ikke om du... jeg vil ikke helt slippe deg. Jeg vet at jeg har okay. At jeg ikke skulle stille deg noen spørsmål, men jeg har et spørsmål til deg likevel. Du hører meg fint? Yep. Ja. Det er typisk norsk å være god, ble det sagt i sin tid. Vi liker å se på oss selv som et tolerant, et åpent samfunn, hvor vi ønsker de fleste velkommen. Så bet jeg meg merke at du sa at Norge var et av arnestedene for antimuslimsk aktivisme. Hvordan henger det sammen? Hvorfor tror du vi var det? Ja, altså, det er jo et godt spørsmål. En del ting er jo tilfeldigheter, selvfølgelig. Altså at du har hatt noen personer som vi ellers kan kalle for ildsjeler, sant? Men så har det også vært et landskap her i Norge som ikke har vært dominert i særlig stor grad av klassisk høyreekstreme. Nynazisme har hatt dårlig grobunn i Norge, men hvis vi ser, så det er liksom på organisasjonssiden der. Så dette har hatt et
det vi statsvitere og sosiologer kaller for et mulighetsrom. Og så det andre er på holdningsnivå. Det vi ser er det at antimuslimske holdninger og antislamske holdninger er særlig utbredt og assosiert med i Vesteuropa en omfavnelse av mange liberale holdninger og forsvar av likestilling og den typen ting som har blitt fremkjempet av venstresiden. Så det er også en kobling der da, som er ganske åpenbar inntil dette fenomenet her. Med det sier jeg tusen takk til Lars-Erik Berntsen, direkte med oss fra Bergen. Nå hørtes ut som jeg var på TV, men takk skal du ha. Da skal vi be panelet vårt komme opp på scenen, så skal jeg presentere dem en etter en. Skal vi se. Vi har med oss ytterst på høyre siden, og da får si Vegard Reza, leder i Norges eneste organisasjon for skeive muslimer. Harald S. Klungtveit, gravejournalist og redaktør i Filter Nyheter og forfatter av boka Nynazister blant oss. Så har vi Zenaid Koblitsa, som er sjefimam og leder i en av landets største muslimske organisasjoner, Muslimsk dialognettverk Norge. Så har vi Linda Nord, som er leder i den minoritetspolitiske tenketanken Minotenk. Og til slutt har vi Kai Spurkland, som er politijurist i Oslo. Jeg skal bare snikke meg forbi her. Sette meg ytterst. Og vi begynner med deg, Kai. Du er en av Oslo-politimesterens fremste rådgivere for ytringsfrihet. Du er politijurist, og mange av oss har sett deg fronte politiet i kjølvannet av Sian-protestene i hovedstaden, som har fått stor oppmerksomhet. La meg begynne med det prinsipielle når det gjelder ytringsfrihet. Når blir en ytring hatefull? Ja, du måtte begynne med det vanskeligste spørsmålet. Bare for å sette litt sette rammen for det, utgangspunktet er jo at ytringsfriheten er vernet, både gjennom menneskerettighetene og grunnloven. Og så har vi en del begrensninger i det, og den begrensningen som er mest aktuell i denne sammenhengen, det er straffelovens 185, som gjør det straffbart å offentlig fremme hatefulle ytringer. Hadde jeg kunnet gitt et klokkereint svar på hva som rammes av den, så ville jeg fått høyere lønn enn det jeg har. Det er vanskelig. Det er en ganske stor gråsone for denne bestemmelsen. Det skyldes ikke at den er et produkt av dårlig håndverk. Det skyldes at den balanserer to ganske krevende, tunge interesser mot hverandre. Det er ytringsfriheten på den ene siden, som er en av de fundamentale menneskerettighetene, og så er det blant annet minoritetsvern på den andre. Og det å finne den riktige balansen mellom de, det er en krevende øvelse, krevende å beskrive i lovtekst, og krevende å praktisere både for politiet som skal straffeforfølge brudd, og for de som ytrer seg eller skal reagere på ytringer. Men noe går an å fastslå. Det første er at bestemmelsen verner personer. Den rammer bare ytringer rettet mot personer. Så religioner, institusjoner og nasjoner er ikke vernet av den, og heller ikke indirekte. Altså hvis du blir krenket over at noen snakker stygt om landet ditt eller religionen din, så er ikke det omfattet, selv om det indirekte treffer personer. Og så verner den bare ytringer som er hatefulle på bestemte grunnlag. Og det er etnisitet, homofil orientering, funksjonsnedsettelse og religion, livssyn. Så hvis det går på kjønn, alder, andre forhold, så er hatefulle ytringer om det ikke vernet av denne bestemmelsen. Nettopp. Og så må ytringen være hatefull, og det er en høy terskel. Det skal mye til for at det rammes av den. Så smakløse, sårende, krenkende, urettferdige ytringer er ikke i seg selv nok. Det må være en kvalifisert hatefull ytring. Og der er grensen vanskelig å treffe. En illustrasjon på hvor vanskelig det er at nylig så har det vært to frifinnelser i saker som politi- og påtalemyndigheten mente var omfattet. Det ene var Sians ytringer på Eidsvolls plass i fjor. Morder, zombier-uttalelsen blant annet, som ikke ble regnet rammet av bestemmelsen. Og så var det nordiske motstandsbevegelsen som hang opp nazi-flagg på
gamle Gestapo-senteret i Kristiansand med teksten «Vi er tilbake», og det var heller ikke regnet som en hatefull ytring. Så det en vanskelig grense å trekke. Men det man vet, altså det som skal til for å rammes, oppfordringer til vold. Altså alle oppfordringer til vold mot de vernede gruppene vil lett rammes av bestemmelsen. Og så det ytringer som altså dehumaniserende den fellesbetegnelsen på den, og det typisk. Det enkleste utslaget av det sammenligning med dyr, altså kakerlakker, rotter og så videre. Så, og særlig i kombinasjon, så vil man ganske raskt ha brutt den bestemmelsen. Du trakk frem paragraf 185, og det en paragraf som lederen i Stopp islamisering av Norge, Sian Lars Thorsen, som for øvrig sitter her i salen, dømt for, altså han dømt for brudd på den paragrafen for å fremme hat og forfølgelse av muslimer, og så kalt denne rasismeparagrafen. Da lurer mange på hvorfor han likevel får invitere til det de kalte en krenkefest foran Stortinget, hvor man vet hva slags ytringer som kommer. Og for å forstå det, så må man se på hvilken måte man håndhever brudd på den bestemmelsen. Og der den klare hovedregelen at det håndhever man gjennom en domstolsprøving av ytringene. Og hvis man har trådt over grensen, så må man stå strafferettslig ansvarlig etterkant og ta boten eller fengselsstraffen eller hvilken straff man måtte få i etterkant. For hvis politiet skulle ta en rolle med å begrense ytringer som fra personer eller miljøer som kan og har historisk vist at de tråkker over den grensen, så vil det fort bli forhåndssensur. Og grunnloven fastsetter et absolutt forbud mot forhåndssensur. Selv om man vet at grupperinger som Sian har den samme type retorikken i protestene sine. Ja, og den enkle siden av dette jo at det på langt nær alt Sian og andre nordiske motstandsbevegelsen og andre grupperinger. Det jo bare en liten brøkdel som har vært rammet av bestemmelsen. Så hvis man sier nei, så sier du nei til veldig mange lovlige ytringer, men for å sette det helt på spissen, selv om man politiet eller myndighetene skulle vite med noen nær full sikkerhet at det ville komme ytringer som klart ville rammes av bestemmelsen, så man likevel ikke en adgang til å nekte en slik ytring på forhånd. Man kan innenfor ganske snevre rammer gripe inn og stanse den i det den faktisk fremsettes. Kan dere det hvis en Sian-tilhenger holder en tale foran Stortinget og sier noe som et klart brudd på paragraf 185, kan politiet da gripe inn og avbryte hele arrangementet? Ja, det er en litt rettslig usikkerhet om politiet har den adgangen, og det kommer litt an på ytringsformen. Hvis den arter seg i form av trusler, eller andre, hvor måten å ytre seg på ulovlig, så har man en klar adgang til det. Hvis det kun ytringen, så i hvert fall den klare hovedregelen at man setter ned foten ved en etterfølgende straffeforfølging. Skjønner. Etter Sian-demonstrasjonen foran Stortinget har du sagt følgende om Sian-lederen, og jeg siterer: «Det ville vært større sannsynlighet for at Thorsen vil bli straffet for hatytringer hvis han snakket på samme måte direkte til en drosjåfør eller en dørvakt. Hvorfor det da greit at han fremsetter de samme ytringene fra en talestol foran Stortinget?» Dette, altså rettspraksis med Høyesterett i spissen, har etter hvert trukket et skille mellom ulike kontekster hvor en ytring fremsettes. Og det vi kan se av nye rettspraksis at ytringer som fremsettes i en, la oss kalle det en sosial sammenheng, og for alle praktiske formål så handler det om ting som sies på byen, så terskelen ikke spesielt høy. Altså, smakløs, skikanøs, men ikke spesielt grove ytringer kan også rammes av det. Og begrunnelsen for det at ingen av de hensynene som ligger bak ytringsfriheten er i spill. Altså, det ingen grunn til å enkelt sagt snakke dritt til en dørvakt. Det ingen grunnleggende demokratiske verdier som tilsier at man skal ha den rettigheten. Men i en politisk kontekst, som politiske debatter, denne debatten her, ulike typer stands, markeringer, demonstrasjoner, så slår de hensyn som ytringsfriheten hviler på så tungt inn at da heves terskelen markert.
Kjempefint, Kai. Jeg tar inn de muslimske stemmene I panelet nå, blant annet Vegard Seneid og Linda. Først en reaksjon på det dere hørte her om politiets vurderinger. Ladies first. Det jo åpenbart det vanskelige hensyn å balansere. Og det, men det klart at vi brukte jo her mye Stortinget som et eksempel. Det som har vært veldig bekymringsfullt fra min og Tenks side når Sian beveger seg mer inn I boligområder. For eksempel på Mortensrud torg, som I praksis også et boligfelt, hvor det blokker, høyblokker rundt torget, hvor når de hadde markering der, så stod det små barn på alle kanter på terrassen og fikk med seg alt som skjedde. Og det samme på Furuset jo også et boligområde. Og da mener jo jeg at da begynner man å balansere over I det som den sosiale konteksten, at hvor stor demokratisk verdi har det å fremsi akkurat disse ytringene, foran barn og eldre og folk som lever sine liv. Ikke, på en måte kan ikke velge bort det og få det med seg en gang. Altså man blir møtt med retorikk om at man skal deporteres og masse ukvemsord. Foran Stortinget, det en politisk plattform. Det lett også å unngå det området hvis man vet at Sian skal være der. Trenger man ikke å dra dit akkurat da, for eksempel. Kai, hvor klokt var det å tillate Sian-markeringer midt inn I boligområder? Hvor klokt det for andre vurderer, men jeg kan jo forklare liksom hva som bakgrunnen for at det har vært tillatt. Og det handler om at utgangspunktet at enhver kan få ytre seg om hva man vil, når man vil, hvor man vil. Og enhver begrensning må ikke bare være lovfestet og ivareta visse bestemte hensyn, så må det være forholdsmessig, altså de grunnene som, det som begrunner det må veie tyngre enn det inngrepet representerer ytringsfriheten. Og politiets rolle I dette at politiet har en avgang til å sette vilkår for hvordan man skal ytre seg, men det alene av hensyn til ro, orden og sikkerhet. Det ingen andre hensyn som kan begrunne det. Så det gir en åpning for å sette, altså flytte på arrangementer I tid, sted og stille vilkår typisk om vakter, om hvilke effekter man får bruke og så videre. Men politiet skal ikke gjøre det lenger enn det som absolutt nødvendig. Så utgangspunktet alltid at man vil tillate det det søkes om. Men så har vi helt enig I beskrivelsen av det som har skjedd I boligområdene, det der belastningen for utenforstående stor. Altså det skal ikke, man skal ikke oppleve vold, steinkasting, tåregass på egen veranda og egen stue. Den erfaringen har vi nå, og den tar vi med oss I våre vurderinger av hvor mye hensynet til verden rundt skal vektlegges. Betyr det et nei til fremtidige protester I boligområder? Nei, for dette skal være en konkret vurdering I hvert enkelt tilfelle. Men det en åpning for det, og det hensynet vil tillegges mer vekt nå enn det har gjort tidligere, fordi vi har de erfaringene vi har fått. Senaid, kort, så skal vi gå videre. Ja, I tillegg til det Linda sa, jeg vil bare si, Kai husker veldig bra at vi hadde flere dialogmøter før demonstrasjoner prøvde å komme til en forståelse. Det som irriterer meg, og det som hvor jeg og mange av oss har gitt opp, akkurat den som Kai nevnte, rettslig usikkerhet, så man vet ikke hvor grensen går. Så da ga vi opp, og vi rettet oss mot potensielle demonstranter, mot folk som muligens kommer, og prøve å kommunisere med dem på en eller annen måte, og si at ikke dra bedre, at dere ikke drar dit. Hvis dere drar dit, oppfør dere som ordentlig, uten, eller ikke la dere provosere og så videre. Så dette gjorde vi, men det med rettslig usikkerhet virkelig utfordring. Nettopp. La oss snakke litt mer om de prinsipielle tingene her. Enkelte mener Sian og grupper som... Ja, kjør på. Jeg har et spørsmål til politiet da. Jeg har bott I Norge I cirka 9-10 år snart, og så har jeg vært på pretty much hver eneste demonstrasjon mot Sian og Pegida.
Og jeg lurer litt på hva som har skjedd med politiet. Hva er det som har gjort at politiet har radikaliserats på en måte? Blant annet det her med liksom kjemiske vapen som jeg tar veldig personlig, fordi jeg kurder, og jeg har liksom familie som har blivit gasset. Og akkurat med gass da, så er det en veldig et problematisk vapen då, för du kan inte rikta in det. När du brukar det så är det de på Karl Johan som blir brukt. Det kan vara allt från barn, och jag har inte liksom skönt varför politiet har blivit sån. Finns det någon förklaring till varför det har blivit så? Hvis du känner? Jag vet inte egentligen om det är politiet som har blivit sån, eller i den grad politiet har blivit sån, så är det ett produkt av hvordan miljøet rundt disse markeringene har endret seg. Og vi skal ikke mer enn et par, tre år tilbake nå, til min hukommelse, før Sian hadde markeringer som knapt trakk folk i det hele tatt. Altså det var flere på stand enn det var tilhørere, og ble aldri noe. Da brukte politiet knapt maktmidler i det hele tatt. Så det er det at det nå er mye større konflikt, og den plikten politiet har til å ivareta roorden og sikkerhet generelt, og å verne den som ytrer seg, i disse tilfellene, sier han, gjør at man politiet tvinges til å bruke maktmidler. Og så er jeg helt enig i den beskrivelsen av tåregass. Det er et dårlig maktmiddel, fordi det treffer, ikke vilkårlig, men det er lite målrettet og rammer andre, og det bidrar aldri til å få god kontroll, altså det brukes til å spre personer. Hvorfor brukte politiet tåregass da? Fordi alternativet er enten ikke å kunne beskytte Sian eller andre som ytrer seg, og da begår vi egentlig et menneskerettsbrudd hvis vi ikke gjør det, eller å ty til verre maktmidler. Og jeg er enig at det er uheldig i sammenligning noen få år tilbake, men hvis vi legger på et par tiår og er tilbake i Hauglis dager, så er den maktbruken politiet nå har vesentlig mer dempet og hensiktsmessig enn det var den gangen. Så Skjoldborg og Hester tilhører på en måte å håndtere dette på, som man har gått bort fra fordi den var lite effektiv og hadde medført stor risiko for skade på politifolk og publikum og alle. Jeg har bare et tidligere spørsmål til politiet. Vi vet jo at det finnes visse minoritetsgrupper som har vanskelig med tillit til politiet. Og med det her med tåregass og så videre, og at hva gjør det her med tilliten mellom befolkningen og hovedsakelig minoritetsbefolkningen og politiet? Jeg føler at det har gått nå veldig mange skritt bak, så jeg skjønner ikke helt den beslutningen. Nei. Som skjedde flere ganger da. Ja. Det er ikke noe drømmesituasjon for politiet å stå og bruke store ressurser som kunne vært anvendt på adskillig bedre ting til å beskytte noen som brenner Koranen, når man vet at det skaper motsetninger og vold og har masse negative konsekvenser. Så det er, la oss kalle det ulystbetont da, for ikke å overdrive, men det er et produkt av den rollen politiet har, at vi skal ikke være et meningspoliti, vi skal beskytte retten til å ytre seg, og da må vi gjøre det med enhver type ytringer. Så håper jeg også at politiet hanker inn litt tillit når man for eksempel tillater og verner Black Lives Matters-markeringen i juni, som både skjedde mot, som for så vidt til en viss grad rettet seg mot politiet, også norsk politi, og var sterkt frarådet av Bent Høie. Vi hadde ikke noe grunnlag for å begrense eller nekte den, og tillot og tilrettela for at den skulle gjennomføres likevel. Så jeg mener at vi mener at politiet viser at det er ytringen og retten til å ytre seg som vi verner, og ikke innholdet i de ytringene. Og alle som kjenner politiets verdigrunnlag vil jo se at det er tilfelle. Det er svært lite i
SIANs eller Nordiske motstandsbevegelsens prinsipielle partiprogram, for å kalle det det, som man gjenfinner i politiets dokumenter. Mm. Vegard, for å snu på situasjonen, du har deltatt i disse protestene. Hva skulle politiet gjort i det øyeblikket ungdommer går løs på politibiler? Jeg har ingen anelse. Jeg er ikke politi, og jeg vet ikke hva som er liksom, hvordan man tar den typen av avgjørelser. Mm. Jeg ser bare konsekvenserna av det. Ja. Som er alvorlige da. Vi har mange prinsipielle spørsmål vi må gjennom. Enkelte mener at SIAN og grupper som dette bør forbys. Hva tenker panelet politiet skal slippe å få svare på det? Jeg vil bare si at gjennom mine 20 år her, over 20 år, det var mange forsøk, forslag å forby noe. Og jeg tror det var riktig. Det var på en måte riktig at vi ikke har brukt det, at vi ikke hadde og har mange forbud. Det er bedre at man jobber og kommuniserer og har dialog med folk, uansett hvem de er, og prøve å forebygge og ja, og jobbe med, å ha god god harmoni. Ikke og jeg tror vi har, men vi skal komme til det. Vi har så mange gode eksempler som vi bør fremme, vi bør bruke, vi bør og media bør hjelpe oss med å sende det ut, slik at folk vet det. Så det, man får inntrykk at vi er forskjellige verdener, og vi kan ikke leve sammen. Så det, verden var alltid preget av motsetninger som kommer av og til, som går, som kommer og går. Men det er mye opp til oss hvor mye bruker vi gode midler til å takle utfordringene. Så forbud er ikke veien å gå. Du oppfordrer til dialog. Hvorfor vil ingen store muslimske organisasjoner gå i dialog med grupper som SIAN da? Jeg, så lenge jeg husker, det initiativet har kommet fra Drammen, og dette skal skje i løpet av kort tid. Men de som har tatt dette initiativet har jo fått masse kritikk fra norske muslimer om at dette er en gruppe vi ikke skal ta i med ildtang. Så hvor blir da dialogen da? Ja, fordi, der ligger stor grad av usikkerhet. Hva ønsker man med dette? Hva ønsker andre siden med det? Ja, Linda? Den dialogen har nok det vært åpent for. Altså dialog i ordets riktige betydning. Det å ha en debatt, sånn som vi har her, det er jo ikke egentlig en dialog, ikke sant? Det her er jo mer en politisk arena. Men ha en ordentlig dialog, en lukket dialog som følger visse prinsipper, og at man anerkjenner hverandre som likeverdige partnere. Det har foregått, og det har vært med både SIAN og, aktører fra ulike muslimske miljøer, og det vil fortsette å skje, men det er veldig viktig at det skjer utenfor rampelyset, for med en gang det blir en politisk arena, så spiller andre faktorer inn, og det er det som egentlig har vært kritikken, at det blir gjort det nok en sånn slags sånn PR-greie da. Så dere ønsker, altså Svein-Aid og Linda, dere ønsker dialog med grupper som SIAN velkommen, under rette forutsetninger? Jeg har jo hatt det mange ganger. Ja. Det, mine forventninger er for eksempel, jeg forventer personlig signaler at man ønsker virkelig dialog, som Linda nevner. Ikke at man, oppfører seg opportunisk. Så dette på sikt ikke gir noen resultater. Nettopp. Harald, mediene har også fått en del kritikk, og alle vi som jobber som journalister vet hvor grundige vurderinger som gjøres før et tillyst SIAN-arrangement. Vi vet hva slags debatter som er internt. Kan du si litt om hvordan bør norske medier dekke SIAN? Har det vært godt den måten vi har løst dette på?
Det har vært hele spektret fra helt uansvarlig til klokt, tror jeg. Altså både internt i de store mediene og fra medium til medium. Jeg jobber jo en veldig liten redaksjon som forsøker å følge disse miljøene tett, altså både ekstremister og de med veldig ytterliggående meninger i det man kan si ja, det mer sånn høyre radikale og muslimfientlige spektret. Og jeg har jo vært på altså, både Sian-demonstrasjoner og mer ekstreme markeringer uten å skrive en linje om det, altså fordi vi følger med på det journalistisk for å se utviklingen over tid og sånn, uten å liksom sensasjonalisere de stuntene som de gjerne ønsker oppmerksomhet rundt da. Men var det riktig av de alle de store mediehusene var representert under Sians markering foran Stortinget? Var det riktig vurdering? Det var det vanskelig å komme fra når det hadde vært voldelige sammenstøt og Thorsen hadde blitt angrepet i Bergen, altså med helt eklatant vold. Folk som kom inn fra utsida, ikke var noen del av den fredelige motdemonstrasjonen, men stormet inn for å angripe og utøve vold. Så er det jo helt naturlig at mediene da dekker de påfølgende markeringene fra den samme gruppa. Og i Oslo så skjedde det jo tildels igjen, altså en liten gruppe kom for å lage bråk og forsøkte å storme og så videre. Men da er det jo viktig at presisjonsnivået er veldig høyt da. Fordi vi ser jo, altså hvis vi leser innvandrerfientlige nettsteder for eksempel, så kunne det høres ut som det var en horde av muslimer som tok over Oslo sentrum og raserte byen nærmest, som jo ikke er i nærheten av virkeligheten. Så da er det jo veldig viktig å ha journalister på stedet som forklarer i detalj og forsøker å finne ut av nøyaktig hva det her var for noe. Da. Og ikke minst gå bakenfor image til grupperingene. Altså, en ting er hva de sier de mener når det passer de. Og det er nok en lærdom som mange redaksjoner er litt trege til å ta innover seg. At det er ikke alltid det en leder fronter på Dagsrevyen som er de reelle holdningene. Man må gå litt bak kulissene for å finne ut hva slags holdninger det dreier seg om. Nettopp. Vegard, du som var til stede under protestene foran Stortinget, hvordan opplevde du mediedekningen? Altså, det er veldig absurd, og fordi det er veldig mye folk, og når man er i det så ser man jo ikke alt. Og jeg har jobbet på fritidsklubber på østkanten, og så møter jeg de ungdommene der. Og så det er vel det som gjør at jeg blir litt redd for politiets liksom, måte å hantere det på da. För att jag ser svärt unga folk som prövar sig fram, att jag når ut väldigt mycket mer till någon som jag har känt över en tid, liksom kontra andra aktörer. Och när det alltså så här mediebilder, den debatten. Nu snackar om specifikt om de protesterna när du gick på VG.no eller Dagblad och så i real time det som skjedde eller i etterkant, var det en sannferdig beskrivelse av det som skjedde? Det er vanskelig å si. Jeg har faktisk ikke et svar på det. Jeg synes at media gjør en del problematiske ting, public service med NRK-debatten med Fredrik, og at det liksom er en individ, Rune fra Antirasistisk Senter, som bare stopp, hva skjedde her nå? Og at liksom media liker å skape en debatt som ikke nødvendigvis er. Man lager et problem som jeg ikke alltid opplever eksisterer. Jeg vil også bare kommentere det her med dialog som kom fram. Jeg er skjev og liksom muslim, ikke sant? Så det er en del vanskelige ting og en del sårbarheter som ligger i det. Och det här med dialog, jag har kämpegärna dialog med det som representerar liksom minoritet och muslimska organisationer om homofobi, hvis jag blir anerkänt som ett människa med mänskliga rättigheter och liksom att jag blir sett på någon som har ett värde och ett intellekt. Ja, men att förvänta
at jeg til eksempel skal sitte med profetens umma eller sian som jeg opplever som liksom likverdige på veldig mange måter er problematisk. Det er at altså så här de er bøller mot meg. På hvilken måte da? At det er liksom skal jeg sitte med og ha dialog med en bølle som har en hale med veldig mange følgere, veldig mye mer følgere enn hva vi i Salam har. De i Sian og de i profetens umma og andre radikale aktører har mer følgere. Så at det skaper... Men hvordan opplever du at de ser på deg? Hva grunnen til det? Når jeg går på gata til eksempel, det er ingen som kommer tenke at jeg er skjev. Det er ingen som kommer tenke at jeg har den her politiske åsikten eller liksom whatever. Det de kommer se er en invandrarkvinna. Och allt vad det liksom följer med. Mitt intellekt försvinner för jag är en undertryckt kvinna, inte sant? Jag måste bevisa min värdighet också för de som godtar liksom premisserna till sian på en lite mer rolig måte då. Och det är vanskligt. Det är väldigt väldigt vanskligt. Jag har dialog men inte med den som vill deportera mig eller stena mig. Där går min gräns. Jeg snakket innledningsvis om... Ja, ok. Skulle du si noe? Ja. Ja, nei, jeg bare tenkte på... Det griper litt inn i det med mediene, for jeg er jo veldig ofte uenig med antirasistiske aktivister, for eksempel hvordan en demonstrasjon er fremstilt, altså detaljene i hva som skjedde når, og hvor mange som deltok i bråk og sånn. Men samtidig så kan jo vi i mediene kan ofte bidra til en helt falsk balanse, der... For utenforstående som ikke føler så godt med på dette, så kan det se ut som at det er noen litt sånn høylytte islamkritikere eller noe sånt på en side, og så er det noen bråkete antirasister på den andre siden. Og så blir det liksom, hvis vi fokuserer for mye på demonstrasjonsspråk og ikke får fram hva slags holdninger Sian forfekter, for eksempel, så er det resultatet. Og det blir jo helt feil, for det er jo... veldig ytterliggående holdninger langt forbi religionskritikk og sånn vi snakker om her, og det må mediene bli flinkere til å være spesifikke på da, og peke på hvor tett opp til ekstremisme det ligger. Mm. Linda? Jeg er helt enig med Begar om at dialog fordrer likeverd, og så tenker jeg som et tilleggspunkt så må vi jo huske at ja, de er kanskje mange følgere, men vi har jo for eksempel staten i ryggen. Både Minotenk, Salam, trosamfunnene får jo statsstøtte, og vi har et tett dialog med myndighetene, vi har på en måte mange maktkanaler vi også, så vi må i det ligger det også at vi må på en måte finne oss i mer enn den jevne personen på gata. Men også veldig viktig det Harald påpeker, at det omlandet som eksisterer rundt både Sian og hele den problematikken her, det er jo mye, mye, mye større. Og det har mediene alt for lite fokus på. Sian får veldig mye oppmerksomhet av disse støntene sine, men den type informasjon som Berntsen presenterte, den informasjonen som vi vet fra forskjellige rapporter, den blir alt for sjelden satt i en kontekst. Og det er klart det er en utfordring, fordi det blir tyngre, og det er ikke så lett å lage sexy overskrifter av det. Men det er allikevel kjempealvorlig, og som jeg nevnte deg tidligere på telefonen, og som jeg skrev om også i Vårt Land etter disse demonstrasjonene, så har vi et veldig stort problem når 6 av 10 ungdommer i Oslo, det er også fra en ung i Oslo-undersøkelse som har 8500 respondenter, 6 av 10 ungdommer i Oslo, det vil si på tvers av bakgrunn, mener det foregår en krig mellom Vesten og islam. Så dette her, denne grobunnen, eller dette, altså det finnes dessverre en grobunn for konspirasjonstenkning og fiendebilder og polarisering allerede hos ungdommer. Og den gjenspeiles også i undersøkelser av voksne folk, som for eksempel halvparten av befolkningen mener at det er at islam er en trussel mot Vesten. Og da er det ikke så rart å tenke på at ja, Sian kanskje trekker til seg noen ytterliggående, men det er jo enda mer problematisk at disse holdningene er så utbredt at man vil møte det på boligmarkedet, man vil møte det når man skal søke jobb, man vil møte det absolutt overalt.
Og det etter mitt skjønn mye farligere I den store helheten, både for den enkelte muslim eller enkelte minoritet, og for samfunnet altså som et demokratisk problem, at vi har så mye mistro. Og når man snakker med muslimer, så peker de ofte på medienes dekning av troen deres og alt som har med deres etnisitet og deres opphav. Og da går jeg tilbake til redaktøren I panelet, Harald. Har vi tendens til å blåse opp saker og blåse dem ut av proporsjoner, alt som omhandler islam og muslimer? Ja, men det har blitt mye bedre, synes jeg. Og, så det var verre før? Ja, absolutt. Altså man hadde en skala fra berørings eller man hadde ikke en skala, man hadde liksom på en måte enten berøringsangst eller en veldig overdreven dekning av hva konservativ islam var for noe og hvor utbredt det var og så videre. Det fantes ikke så mye spenn mellom redaksjoner som kanskje ikke tok tak I noen problematiske sider ved islam og antimuslimske aktivister, for å si det veldig, veldig grovt. Og det synes jeg vi ser har blitt bedre I alle de store redaksjonene I de siste 10 årene. Altså, vi ser at det blir dekket konflikter internt I altså, moskéer, I islamsk råd, den type ting, som veldig sunne ting I samfunnet for å få fram at ikke at ikke alle muslimer like, eller at det et gigantisk spekter av holdninger internt blant norske muslimer. Og da det jo... Men så vil muslimer si at felles for de fleste av de sakene at det et negativt, at det et negativt fokus? Ja, og det jo en utfordring I mediene helt gjør, altså I dekningen av innvandrere generelt, at det hverdagslige, som vi jo sjelden skriver om, at det forsvinner, og at konfliktfokuset der hele tiden. Og det veldig vanskelig, og det tror jeg liksom at bevisstheten ganske høy om rundt omkring I redaksjonene, men at det for få med minoritetsbakgrunn I de store mediehusene, særlig kanskje, som man jo også jobber kontinuerlig med, men liksom sånn, jeg optimistisk I den forstand at jeg synes jeg ser bedring hele tiden da, hos mine gamle kolleger I de største mediene. Jeg lovte både forsamlingen og de som følger med på livestrømmen at vi skulle innom det som skjedde I Frankrike som en inngang til det. Noe av kritikken fra antimuslimer ofte det at, og det gjelder faktisk ikke bare antimuslimer, man hører det fra folk som egentlig politisk står et helt annet sted, som ikke kritiske til muslimer I den forstand, men det som går igjen en tanke om at muslimer takler kritikk av sin religion svært dårlig. Hvorfor tror dere det tilfellet, Zenaide? Avhengig av hvem. Jeg kan ikke si at jeg har store problemer med at noen kritiserer meg eller kritiserer islam. Så, men man må, men noens kritikk kan ha flere sider, så man må ta det litt bredt. Man må prøve å forstå hvorfor kommer det. Men I utgangspunkt, la meg si den, I utgangspunkt det hvor vi sliter som muslimer, eller en del av muslimer, at vi ser på saken på en veldig overfladisk måte. Så det skjer at vi glemmer hele historien. Vi glemmer hele livet av profeten vår, for eksempel, som var personlig utsatt. Til så mye rart, uten at man har svart på samme måten. Ikke I det hele tatt. Og på denne måten pleide han å vinne hjerter. Og det som skjer, så du har mange faktorer faktisk I samfunnet nå. Hvis vi tar for eksempel Europa. Det mange ting som ikke stemmer. Det spesielt I krisetider.
Også når, når du har problem med ekstremisme, den, den type diskriminering, rasisme, marginalisering og så videre. Men så det jo ikke bare muslimer som opplever kritikk og hets og hån mot sin religion og sine hellige personer. Altså, stakkars Jesus, hva har ikke han fått gjennomgå og får fortsatt gjennomgå uten at vi ser en kristen 18-åring går på gata og skyter han som har tegnet Jesus. Hvorfor ser vi disse tilfellene gang på gang fra folk som kaller seg muslimer? Ref det som skjedde i Frankrike, hvor en 18-åring tenker at det er greit å skjære hodet av en lærer som har vist karikaturer av profet Mohammed. Nei, det er ikke greit i det hele tatt. Det, man kan ikke finne i Koran noe som helst som legitimerer drap av folk. Det finnes ikke. Men hvordan forklarer du at disse grupperingene bruker jo religiøse tekster i sin forklaring? Jeg gjorde dette fordi her og her i Koranen så står det at det er du skal akkurat beskytte og du skal forsvare profeten og islams ære. De bruker de samme religiøse tekstene. Du vet, det er gammelt nytt tema. Så det er kontinuerlig tema. Så det at folk, spesielt med sosiale medier, tar en del av tekster ut av kontekst og legger det inn i en annen kontekst, så man kan gjøre hva som helst. Og dette faktisk er noe vi jobber med, vi prøver å ordne opp. Vi prøver å først og fremst identifisere hva som andre bruker, og bruker selvsagt sosiale medier til å fremme slike ting som hun nevner, forskjellige forer, grupper, takket til sosiale medier. I dag man kan fremme hva som helst, og dette vi er klar over, og prøver å gjøre gjennom vår infrastruktur, våre kanaler, våre plattformer, hva vi kan for å belyse slike ting, slik at våre spesielt unge mennesker ikke faller i fellet. Vegard? Ja, jeg vil bare først si at det liksom, beklager mitt gatospråk, men det er helt for jævlig det som har skjedd med den. Bare for at det også var tydelig, jeg synes at det er ok med liksom, karikatyrer, det er vulgært, det er liksom ikke noe særlig pent, og det kan kanskje, beroende på hvordan det skjer, gå under liksom, noen form av hatytringer, men det burde liksom, ikke få forbudt. Men jeg bare synes at det er litt vanskelig med denne diskusjonen, for at til eksempel når du presenterade det her, så liksom, sa du nok en muslim har gjort det her. Og da lurer jeg liksom litt på hvem er det man snakker om når man snakker om en muslim. Når man snakker om muslimerne, hvilke muslimer, hvilken skole, hvilken type av organisering, hvorfor, altså så her, så som jeg skjønte, så var jo både Manshaus og Breivik kristne, og hadde noen form av seg kristen ideal. Jeg skjønner ikke denne debatten som skjer nå. Skulle vi kunne være litt tydeligere med hvilke vi snakker om når vi sier muslimerne? Så jeg tror det blir litt enklere å diskutere, for det blir så abstrakt. Mm. Det er liksom muslimene i Malaysia, muslimene liksom her, er det de minoriteterne i Pakistan? Mm. Mm. Er det ekstremisterne? Og hvilke, altså, ja, jeg skjønner bare ikke helt. Ja. Linda? Jeg er delvis enig, men jeg mener også at vi har et såpass stort problem med ekstremisme i dag i islam, at det må vi bare erkjenne. På verdensbasis så er oppslutningen rundt for eksempel blasfemilover, dødsstraff og blasfemi, dødsstraff og frafall, den er skremmende stor i alt for mange muslimske land. Til og med i Norge, i undersøkelser som vi gjort av Filter Nyheter, så er det hele 41% av de som ble spurt av norske muslimer som støtter og kriminaliserer blasfemi. 12% støtter dødsstraff i muslimske land, og 7% støtter dødsstraff i Norge. Det er faktisk ganske alvorlig, og vi må se, for eksempel, det ligger en veldig god dokumentar ute nå på NRK om Ku Klux Klan. Hvis man går bare noen tiår tilbake, i forrige århundre, så hadde de millioner
av følgere i USA, medlemmer, aktive medlemmer som betalte. De var veldig tett knyttet til en slags protestantisk rasisme, veldig grovt. Men det var et enormt problem, og det samme har vi faktisk i islam. Vi har et problem med ekstremisme. Det er særlig tre veldig sensitive ting. Det er frafallsproblematikk, det å forlate troen, blasfemi, og seksuelle minoriteter, også seksuell orientering og ulike kjønnsuttrykk. Det er fortsatt uhyre sensitivt og problematisk. Til dels også likestillingsproblematikk, selv om det har beveget seg veldig, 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 veldig mye de siste 10 årene. Men dette må vi på en måte, vi må erkjenne det, og vi kommer aldri heller til å få bukt med den økende fiendtligheten mot muslimer og mot islam, hvis ikke vi samtidig erkjenner at det som er problematisk, som blir helt enig, det er ikke hvilke som helst muslimer, det er heldigvis en marginalgruppe, men de er fortsatt så mange at de faktisk kan gjøre så enorm skade. Fordi både terrorangrep i muslimske land, som 70% av de som er rammet av muslimsk terror, er jo muslimer selv. Så dette her er jo en kamp mellom frihetselskende, liberale, progressive krefter innen den muslimske verden og de som ikke er det. Men da må vi ikke sette den skillen mellom at dette her er muslimer mot Vesten, men dette her er de som er for frihet mot de som er mot frihet. Jeg vil si at vi må skille mellom kontekster. Fransk kontekst er veldig kompleks. Jeg tror ikke at det er veldig relevant for oss. Det som skjedde, det må fordømmes på det sterkeste. Men vi må... jeg tror vi har mange grunner til å være veldig stolte av vår norsk kontekst og alt vi har gjort her. Alt som Linda nevner. Er det så forskjell på fransk og norsk kontekst? Det er absolutt spesielt... Jeg sier det et eksempel. Dette Linda nevner, jeg vil gjerne høre om vi har tilfeller hvor våre mainstream moskéer, norske moskéer, fremmer den type ting. Vi jobber med disse sakene veldig seriøst. Men når Vebjørn Selbekk må ha politibeskyttelse fordi han velger å publisere noen tegninger av profeten, så er det vel noen elementer i Norge som politiet åpenbart frykter, da? Man kan si enten muslimsk dialognettverk eller islamsk råd og deres moskéer. Jeg kan nesten garantere at han har ikke fått noe fra oss. Ja, vi har ikke kontroll over 100% kontroll over folk og hvert individ. Hvor han fikk det, hvorfra, jeg vet ikke. Men det at vi jobber med disse sakene, men det at vi adresserer dette ganske seriøst, og hvor vi har klare standpunkt, det er helt sant. Og jeg lover. Ja. Får jag bara ställa ett spörsmål, för när man alltså bara först när jag snackar om vem är muslim, så vill jag bara liksom säga att jag blir inte sett på den muslimen, att det är liksom att det är en väldigt tydlig bild av mig som är med i den gruppen, och det är oftast inte jag. Fransk kontekst och norsk kontekst, absolut liksom en stor skillnad. Men samtidigt när man snackar om de här värderingarna som Linda gick in på, så har vi faktiskt också ett problem med liksom patriarkalska konservativa idéer om bland annat såna som mig. Och det må man alltså så här, jag syns att det är viktigt att anerkänna det. Jag må ta den kampen och säga det högt, för det är min jobb. Jag tror absolut att man kan ha dialog med någon folk, men långt ifrån liksom alla. Vegard, for å gi folk et inntrykk, hva er det du har opplevd fra norske muslimer? Hva slags holdninger har du blitt møtt med? Altså, de muslimene jeg kjenner er jo helt fantastiske. Mm. Det er liksom, de er aktivister, de kjemper på, de tar liksom kampene. Det er de muslimene som jeg ikke kjenner som er vanskelige. Blant annet liksom under ramadan så gjorde vi en liten ramadan-hilsen på video, og den deltes i en gruppe på Facebook som jeg ikke visste ens eksisterte, med 100 000 liksom, folk da. Og der ble jeg kalt alt mulig. Jeg er muslim,
jeg har en verdi, og jeg liksom krever den respekten da. Fordi uansett hva som skjer, så kommer jeg aldri liksom slenge, hva sier man, slenge under bussen, sier man så. Mina liksom straighta muslimska vänner, för det gäller min familj, det är alla. Och sen så vill jag också bara se sist att de som har supportat mig bäst är mina den kurdiska bevegelsen här i Norge. Det är de som går på Pride med oss. Det är Palestina kommittéerna som går på Pride med oss. Men. Så vem som är igen, vad menar man med muslim? Mm. For å ta et siste spørsmål om det som ofte kommer fra islamkritikere og de som hater islam. De mener, du sa Zenaid, at dette som skjedde i Frankrike må fordømmes, og det har blitt fordømt av toneangivende norske muslimske organisasjoner. Men så mener kritikerne at det holder ikke med fordømmelse. Ja. Det er sånn rett repetitiv greie, det gjør vi hver gang. Jeg sier vi, for jeg er opprinnelig muslim selv, og følger tett med på den debatten. De mener at problemet er at det er et voldelig budskap mot alle som er kritiske til islam, som de mener er nedfelt i Koranen. Og det er noe kanskje både islamhatere og muslimske ekstremister kanskje har til felles, det budskapet at de bruker Koranen. Hva svarer dere på den kritikken når den kommer? Nej, jag vill säga si att det inte är något som har utbrett att det är något massivt. Man finner de som inte tåler kritik. Men jag vill säga si på en måte att det är deras problem, men inte helt. Det är också vårt problem. Vi må jobba med dem. Men man har rätt. Man har rätt till att kritisera, och jag är väldigt öppen för det. Där var vi har jobb att göra är kunskap. Vi må kunskap på bägge sidor. Och så när vi snackar om yttre högre och de anti-muslimska krafter, men också bland muslimer, själva muslimer. Det är väldigt överfladisk kunskap om islam och så bland muslimer. Och det är jobb vi själv må ta och må göra allt vi kan, slik att speciellt unga människor inte havner i denna situationen hvor de är sensitiva mot något de inte vet väldigt mycket om. Så de må vite där det strider ofta med profetens liv, med historien. Hvor allt som sker nå har skjedd så mange ganger uten at det skjedde mot reaksjon. Den type mot reaksjon vi ser nå. Så det betyr at folk forholder seg veldig mye til sosiale medier, til andre kilder. Og det er selvsagt noen ganger det er større problem for oss muslimer enn for ikke-muslimer. Så vi selv prøver å ordne opp. Vi selv prøver å identifisere og tilnærme problemstillingen. Men det er ikke lett. Og når vi nevnte media, hva som media, jeg ønsket bare å si at dere som spesielt som mainstream-media, jeg tror vi forventer mye fra dere, med tanke på kunnskap. At man prøver å spre riktig kunnskap om oss, om nordmenn, om mangfoldighet her i Norge, om det vi er, alle. Så dette jeg tror... Så norske medier er ikke flinke nok til å få frem mangfoldet blant muslimer? Ikke nok. Ikke nok. Ja, og det jeg fortalte i dag, det var absolutt veldig dramatisk her i Norge til 22. juli. Dette vet jeg. Jeg har gått gjennom etter 11. september. Det var London, Madrid, det var karikaturstriden nummer 1, nummer 2 i 2009. Og dere husker, i 2009, jeg var leder i Islamsk Råd, vi har hatt en undersøkelse,
eller nei, vi har gått gjennom Google, islam, muslim, Koran var nevnt mer enn Jens Stoltenberg og svineinfluensa. Det er to år på rad, i 2009 og 10. Og da skjedde 22. juli. Etter 22. juli, jeg tror media var mye flinkere. Inntil flyktningkrisen. I flyktningkrisen med Sylvi Listhaug og K, det skjedde også litt noe rart. Men jeg kan si at vår mainstream media er mye flinkere, eller flinkere, men det kan være mye flinkere. Harald, er du enig i den analysen? Jeg er enig med mye av det senere sier, men bare for å gå litt tilbake til Frankrike igjen, selv om det er ubehagelig med den hendelsen som skjedde, så pågår det jo nå en diskusjon der som er rundt selve den halshuggingen, som er bredere enn den ene ekstremisten. Man har pågrepet personer i kretsen rundt, i en moské i Paris og så videre, som vi aner ikke utfallet av det her, eller om dette er reelle ekstremister eller overreaksjon fra franske myndigheter eller noe sånt, men det er i hvert fall en mistanke om at en rekke konservative, dogmatiske muslimer, og kanskje til og med noen religiøse ledere, har vært med på å hause dette opp. Da. Altså ikke nødvendigvis oppfordret til terror, men gjort en veldig stor big deal ut av at det ble vist fram noen karikaturtegninger eller noe sånt. Og selv om vi ikke har ekstremistgrupper i Norge i dag, altså islamistiske ekstremistgrupper, har vi jo ikke, som vi kjenner til, altså store organiserte miljøer, alla profetens ummah, ifølge PST. Men det hender jo at man ser sånne tendenser, altså helt åpent på Facebook og alt mulig, at man gjør det til ekstraordinære hendelser. Hvis en avis, altså min avis for den saks skyld, altså hvis vi i morgen hadde trykket masse Mohammed-karikaturer, så ville det fort blitt gjort til et stort tema, selv om det skulle bare egentlig bare ha vært en hverdagslig redaktøravgjørelse, og trykker det som illustrasjoner hvis vi ønsker det. Så er det sånn, det finnes grobunn for det også et litt bredere miljø enn bare det som går på voldsfremmende ekstremisme. Da. Og det synes jeg at de norske imamene og lederne er veldig flinke til å ta tak i, samtidig som man kanskje underspiller litt hvor utbredt holdninger om forbud og straff og blasfemi, for eksempel, er faktisk igjen. Fint, da har vi et kvarter igjen, og da tenker jeg at det er på tide å åpne for noen spørsmål fra salen, og jeg gjentar den oppfordringen fra starten. Vi tar gjerne imot spørsmål. Vi har ikke tid til lange avhandlinger og lange innlegg. Da kan vi ta det på første rad eller andre rad. Du kan få en mikrofon. Presenter dere gjerne. Hvis dere vil. Hei, mitt navn er Diaz El-Obeide, assisterende generalsekretær i Salam. Kollegaen min sitter der borte. Og jeg har noen spørsmål til statsadvokaten, til Linda og til bror Senay. Først til deg, Kai. Du dro paralleller mellom Black Lives Matter og Sians ytringer. Mener du at de to er sammenlignbare? Kan man sammenligne fascistiske hatytringer med ytringer som forsvarer retten til å leve? Spørsmål 2 til deg. Politiet skal bevare fred, ro og sikkerhet i offentlige rom. I kjølvannet av motdommen mot Sian gikk politiet ut og forsvarte den overdrevne voldsbruken / gassbruken med at politiet brukte tåregass målrettet. Men vi som var til stede vet at det er en løgn. Jeg ble gasset på klosshold rett i ansiktet, selv om at jeg ikke var troende på noen som helst måte. Skjønner politiet hvorfor tilliten svekkes blant befolkningen? Også til kan Kai få svare på det, og så skal du få fortsette bare. Ja, det var jo to. Altså, jeg svarer på det første. Det med bruk av tåregass har vel delvis svart på. Men det er klart det er et enormt innhold på de ulike typene ytringer. Vi kunne lagt på flere også, vi kunne lagt på
Erna Solberg, glatt på Greta Thunberg, som vi har som et bredt spekter av, av ytringer med veldig ulik effekt ute I samfunnet, men politiets rolle den samme. Vi skal verne alle lovlige ytringer uten å se nærmere til, til innholdet. Og så blir det selvfølgelig veldig ulikt. Hvis du, hvis du kjemper mot, mot for en verdig ved eldreomsorg, så, så har politiet knapt en, en rolle. Men med provoserende og, og ytringer så blir så får vi disse scenene som vi har hatt I den siste tiden. Og hvis man på en måte skal gi politiet en rolle opp mot å styre og begrense ytringene, så plasserer du egentlig det ansvaret som ligger hos det folkevalgte Stortinget ned til politiet. Og det en vei vi ikke bør gå. For hvem skal, hvorfor skal politiet bestemme hvilke ytringer som fortjener vern, som ikke fortjener vern? I Sverige har vi noen eksempler på at høyere ekstreme miljøer har angrepet LHBT-markeringer. Da skal selvfølgelig politiet beskytte dem på samme måte som høyere ekstreme ytringer. Så poenget at politiet skal ikke være et ytringspoliti. Vi skal beskytte retten til å ytre seg, og der det skjer overtramp, så skal politiet sørge for at domstolene får mulighet til å vurdere om det har vært et overtramp, og hvilke konsekvenser det skal ha. Så Black Lives Matter og fascistene, du dro paralleller mellom de to? Nei, det var bare ment som eksempel på at politiet har en plikt til å verne enhver type ytring, uavhengig av innhold. Mm. Ok. Til Linda og Seneid. Dere vil I dialog med fascistene I Sian, men hva tror dere dere vil oppnå med dialog med fascister? Og så til bror Seneid. Du veldig ivrig til å gå I dialog med Sian, som hater deg, meg og alle muslimer som sitter her I salen og vil deportere oss. Fordi vi såkalt gode muslimer. På eget initiativ gikk, du, gikk muslimske dialognettverk I dialog med politiet for å stoppe oss fra å overtale oss til å ikke motdemonstrere. Men skjeve muslimer hadde aldri rukket en hånd til. Hadde Når aldri. Kan vi forvente aldri. Aldri rukket en hånd til? Når kan vi forvente dialog med skeive muslimer? Ok, hva, hva vil dere oppnå med en dialog med en gruppe som Sian? Og hvis jeg forstod det rett, hvorfor har dere ikke strukket ut en hånd til skeive muslimer? Jeg tror jeg var veldig tidlig. Jeg på generelt nivå for dialog. Men I dette tilfellet, jeg forventer klare signaler at man virkelig ønsker dialog, forståelse. Og dette ser jeg ikke. Folk fra Drammen, de ønsker å ha dialog med dem. Jeg var positiv til det. Dette kan dere gjøre, men dere må være klar over risiko. Fordi det absolutt risikabelt, fordi du ser ikke på andre siden at en type ærlighet. I det de ønsker. Så med visse forbehold du åpen for dialog med Sian. Hva med dialog med skeive muslimer? For min del, jeg vil minne deg og flere av dere, hvis dere husker, under Akhtar Chaudhry, når man har vicepresident på Stortinget, vi hadde dialog med skeive gruppe, med SV, skeivgruppe, så det betyr vi har erfaring med dialogen også med dere. Og jeg ser ingen hinder I at vi kommuniserer, at vi møtes. Da venter jeg en e-mail fra deg. Greit. Fint. Linda? Som jeg prøvde å si, det handler jo om at man må møtes på likeverd, og så mener jeg at vi som har ulike maktposisjoner I kraft av blant annet å få statsstøtte, eller blant annet også uttaler det som fagpersoner, for meg så tenker jeg at for meg har det vært viktig alle de årene jeg har jobbet med ekstremisme, at jeg har snakket med både folk på profetens ommas side, og altså snakket med folk I siden, nettopp fordi at jeg uttaler meg om det som en fagperson. Jeg mener ikke at hvilken som helst person skal gjøre det, og jeg må være veldig bevisst på min rolle at ikke jeg med det med å legitimere de. Så samtidig så jeg jo soleklar på I offentligheten, både hva jeg mener om, eller mente om profeten Somma, hva jeg mener om Sian nå, men at jeg mener også at I visse tilfeller så må man jo snakke med folk, prøve å rett og slett forstå det liksom mer fra et faglig eller forskerperspektiv eller journalistisk tilgang.
Men jeg mener man skal være kjempeforsiktig med å legitimere sånne personer. Jeg hadde ikke for eksempel sittet i panel her med Sian i dag. Men hvis jeg møter de et eller annet sted, de kommer trapper opp på kontoret mitt for eksempel, og de vil snakke på likeverdige premisser, så vil jeg også gjøre det. Men ikke for eksempel legge ut bilder av det og si «Å, nå har vi en hyggelig samtale», for at man skal på en måte tro at de fortsatt ikke vil deportere meg. Ok, et spørsmål var det bak der, og så kommer vi til deg. Du må bare vente på mikrofon. For det første, hva kommer det av at en institusjon som heter Fritt Ord og som annonserer et debattmøte om islam, rasisme og ytringsfrihet ikke vil ha meningsytringer? Og hvordan kan du som ordstyrer kalle det et debattmøte på talerstolen og så for deretter i samme åndedrag og si at meningsytringer ikke er tillatt, kun spørsmål. Av praktiske hensyn. Vi har et kvarter, og vi ønsker at flest mulig skal få stille spørsmålene sine til panelet, og derfor har vi landet på den avgjørelsen. Hvis vi tillater lange innlegg, så blir det ikke tid til spørsmål. Det er bare en praktisk grunn til det. Da tar vi Lars Thorsen, som har vært mye omtalt i møtet i kveld, lederen i SIAN. Ja, jeg konstaterer at demokratiet vårt det bygger nettopp på meningsbrytning, hvor debatt da er et nøkkelord. Det er en viss vilje til dialog blant enkelte muslimske miljøer, men viljen til debatt, det å rett og slett løse problemer på en demokratisk måte, den er fraværende. Hva kommer det av? Hvem er det du retter det til? Ja, egentlig både Linda og Shanaid. Jeg vil si at i Norge så har vi faktisk veldig god takhøyde på debatt, både internt i muslimske miljøer og i hele offentligheten. Selv om vi har også utfordringer, helt klart, men i det store og det hele så har det vært rom for åpen debatt. Alle slipper til, det er ulike aktører, det er ulike perspektiver. Jeg vil ikke si at det har vært noe stor motvilje. Det er ikke der på en måte skoen trykker mest i muslimske miljøer. Det er vel mer når det kommer til veldig sensitiv tematikk. Men det er fortsatt ikke at man ikke vil debattere det, men man vil kanskje gjerne debattere det på litt totalitære premisser, litt sånn som dere i SIAN, at dere har litt drastiske løsninger og er litt for selektiv da. Altså ytringsfrihet må jo gjelde for alle, det er litt av hele konseptet med ytringsfrihet, men hvis man for eksempel er for deportasjon eller internering, så er man jo plutselig ikke for ytringsfrihet for alle, da man er jo faktisk motstander av en sentral menneskerettighet. Og det samme noen ytterliggående muslimer har også en sånn totalitær tilnærming til både for eksempel skeive eller til frafall og blasfemi, og det må man jo fortsette å jobbe mot med alle demokratiske midler tilgjengelig. Ja, jeg er enig. Jeg ser ikke problem i at man snakker åpent om hva som helst. Jeg pleier å si, jeg kommer fra Bosnia for eksempel. Vi lever i Europa over 500 år. Jeg vet ikke vi som muslimer hvordan vi overlevde 500 år. Isolert? Nei. Vi levde med kristne, med jøder, med alle. 500 år er det mulig om hvis islam er så statisk. Så dette prøver vi å fremme også her. Åpenhet, tilgjengelighet, ingen problem. Flere spørsmål? Ja, jeg har et spørsmål når det gjelder plattformen og nå-plattformen. Ex-Muslims of Norway er en egen organisasjon i Norge. Det ser ut som den er like skydd som pesten som SIAN er. Kan noen forklare meg hvorfor? De aldri er med i noen debatter og blir invitert.
vet ikke om noen i panelet kan svare på det. Det jo ikke det som vært tema for kvelden. Nei, men tema er jo absolutt nå plattformen, eller å få en plattform. Da har kommet klart frem at Sian, de jo så fascister og nazister og rasister at vi skal ikke ha en plattform. Og derfor fikk dere mikrofonen? Eksmuslimer. Derfor fikk dere stille spørsmål. Derfor sa jeg innledningsvis at dere godt representert her med lederen. Så det faller jo litt på sin egen urimelighet at du sier... Det et åpent møte dere sitter her. Ja, men jeg snakker om... Vi snakker om hvem vi skal kunne ta med debatten. Skal vi sitte og prate på bakrommet, eller skal vi gjøre det i offentligheten? Ja, men det du spør om, det jo ikke noe... En eksmuslim burde jo sitte i panelet. Ja, det kan du godt si, men det ikke noe panelet her kan svare på. De har ikke vært med på den vurderingen. Jeg stiller likevel spørsmålet, for det skjer aldri at en eksmuslim blir invitert. Skjer ikke det ganske ofte? Hvor? Det liksom... Jeg føler at media... faktiskt liksom ger väldigt mycket plats till det alltså så här när man om man ska gå på det här med frafallen och den typen av grejer alltså vi Salam får ju beställningar av media om att vi vill ha en skev muslim som hatar liksom andra muslimer och liksom beställer det jag känner inte Jeg gikk en i ditt påstånd. Jeg skjønner ikke hvor det kommer ifra. Mm. Ja. Ja. Men da må du fortelle meg hvor da. Har du fått med deg noe jeg har klippet? NRK. Det jo så enkelt. Ja, NRK. Mm. Jeg har 2 sekunder. Ja, det mer enn flere sekunder enn hva jeg får, ja. Ok, greit. Da det flere spørsmål fra Linda, skulle du si noe? Ja, vi har gitt ut en bok om en jente som forlater islam, altså det altså ikke troende muslimer eller frafallende muslimer, eller hva du vil kalle det, de finnes overalt. Akkurat hvis du tenker på Ex-Muslims of Norway, så jo det en del av en bevegelse som også flørter litt med deres landskap, så det vel derfor de kanskje ikke blir sånn omfavnet veldig av oss som kanskje også mener at en mer antirasistisk tilnærming også helt avgjørende i disse sakene her. Men for min egen del så har jeg mye mer toleranse for eksempel folk som kommer fra Iran og har opplevd regime der på kroppen. Der har jeg mye, mye, mye større toleranse for at man har et veldig negativt og kanskje unyansert bilde på islam, fordi at det handler noe om helt faktiske erfaringer som man skal ta på alvor, og som jeg støtter at de skal få slippe å oppleve mer. Men samtidig så må man jo ha den nyanseringen, vi må ha et bredt bilde av hva muslimer er, og det der jeg, hvis jeg skal kritisere mediene for noe, så det en ting, det har vært en overdimensjonert dekning av islam og muslimer. Greit nok, ok, det har vært mye terror, det har vært mange sånne saker som har gjort at det har blitt en nødvendighet at det en nyhetsbilde. Samtidig så norske medier helt elendig på kilder med minoritetsbakgrunn. Og da i alle andre saker, det helt forferdelig at det nesten aldri folk med innvandrerbakgrunn eller muslimsk bakgrunn eller minoritetsbakgrunn som uttaler seg om miljøpolitikk, om økonomi, om barnehagepolitikk, altså helt vanlige saker. Og inntil det skjer, så vil jo alltid på en måte, muslimer bli sett på som et land som alltid nevnes i et konfliktlandskap. Og så ser man aldri en dame med hijab fra BE som uttaler seg om oljepriser eller helt vanlige ting, og den normaliseringen av mangfold, den må mediene virkelig bli bedre på. Harald og Linda inne på noe her? Ja, jeg ikke uenig i noe av det. Enkelt og greit. Det flere spørsmål fra salen? Vi har jo sett konflikter mellom religiøse grupperinger mange steder i verden. Vi ser det jo daglig, og til dels det kanskje drevet av ledere som ønsker å og fremme sine egne interesser, men det tydeligvis en grobunn. Og vi hadde religionskriger i Europa for noen hundre år siden også. De har tydeligvis gått seg til, i hvert fall ser vi ikke mye til det nå. Men det kan vel kanskje være en del av grunnen til at mange i Norge ser på en mulig konflikt mellom islam og, hva skal jeg si for noe, resten av samfunnet. At det en frykt, fordi de har sett at ting har gått galt før, og tydeligvis går galt i en del steder i verden. Nå har du noen tanker om dette her, og om hva vi kan gjøre for å få en ny fredelig utvikling som vi hadde etter religionskrigene i Europa? Jeg vil si,
veldig, veldig kort. Jeg regner og nesten helt overbevist at at stort håp ligger i våre nye generasjoner, våre barn. Vi må jobbe med dem, vi må prøve å få dem å få dem utstyre seg med riktig kunnskap om deres religion, deres verdier i kombinasjon med samfunnet de lever i, med konteksten de lever i. Jeg kan ikke si at jeg har mistet håp i eldre generasjoner, men det virker litt håpløst. Dessverre. Linda? Tenker også det som, når vi vet at det er såpass mange som har ideer om at det foregår en sivilisasjonskamp mellom Vesten og islam, så er det også så utrolig viktig å vise de eksemplene som Sainaid kommer med, om at islam har vært i Europa i veldig, veldig mange hundre år. Det har vært veldig mye utveksling av kunnskap, av ideer, av filosofi. Vår kultur er innvevd med inspirasjon og lån fra den arabiske verden, fra den muslimske verden, og vice versa. Og at vi også må være flinkere på å ha mer fokus på hva det er som binder oss sammen, og på den lange faktisk felles historien vi har hatt. Og vi snakker jo ofte om en sånn judeo-kristen kultur, men vi har faktisk også en kristen-muslimsk kulturarv som har vært sammenflettet i ja, hundrevis av år. Vegard, du skal få siste ordet. Bare på tal om det som blir sagt og det her med historie. Jeg vil bare si til alle at islamsk historie har fett med masse skjev kunst og poesi som er dritkult. Man skal ikke ta det fint at det alltid har vært sånn, for det har det ikke. Og det er ganske empowering. Da fikk vi fått mangfoldet frem blant muslimene i panelet. Jeg sier tusen takk til dere, takk til alle dere som har møtt opp her. Utrolig godt oppmøte i disse koronatider. Takk til alle som ser på hjemmefra, og tusen takk til Fritt Ord for å ha tatt det initiativet.